Ålesund, Jonny! Nå kan vi levere det inn til Vestfold fotballkrets. Her, Jonny Kristian var i koser. Neste gang får du han, Jonny! Sem har bildene. I det 23. minutt. Sem har bildene. Sem har avslørende bildene. Pausen kan du... Pausen, Erik, hvis du skal ha i pausunderholdning, så... Kan du begynne en vits om Pekka? Ekspertpanel uttaler seg pausen. Wow! Engelsk! Spilte du den? Hold! Den fikk vi på videoen! Den fikk vi tatt opp på videoen! Nei, det er ikke... Jeg fikk ikke noe særlig med meg, værste. Bjørn! Bjørn er pen nå. Behøver liksom ikke, da. Få med, du vinner smil her, da. Du får jo det egentlig den beste siden også, da. Fint til Tom er veldig fint. Fint er meget viktig. Med kommentarene dine igjen. Tror du de ble nervøs igjen når du hørte det om det videoet kommer? Sem har faen vært best, tror jeg. Nå ser vi den. Nå er omgangen over, da. Jeg var på reserve, du. Even, var du med på reservelag? Fire, eller? Toeren er akkurat blitt pappa, da. Det er ikke ganske mye over på det der jeg sa brystet. Det var farlig, altså. Opp med møra, gutter! Opp med møra, gutter! Forveve til Lars. Kan du si noen... Kommentarer. ...tunge ord i pausen? Skriv opp... Nei! Ser du filmer nå? Ja, nå lyser det rødt. Skitt av Stefan. Får du det? Ja. For det. Ole, du går helt på topp. Ole på kanten. Men i jøssen, ass! Den fikk jeg med. Fikk du med den, Erik? Ja, da. Fikk du med den, Erik? Erik? Erik, jeg tror ikke jeg skal inn i garderoben. Kan ikke du få låne den her, Erik? Erik, jeg tror ikke jeg tør å gå inn i garderoben. Ja! Fikk du med det, Erik? Så ble det en tokling, da? Ja. Fikk du Jonny? Fikk du Jonny? Ikke film det. Trenger en ny blod, nytt blod. Offside. Bra, bra. Holdt igjen, Rune. Den ballen må komme før, ass. Han venter jo.
Åh. Det hater jeg. Når du kommer inn i en sånn match, så er det ikke det hva andre kan gjøre bedre, men hva du kan gjøre bedre for laget du skal snakke om. Det positive og hva du kan gjøre. Nå er den bunnomgangen er dårligast vi noen gang har gjort. Nå er det undergjort. Nå har vi en omgang til. Det er det du nå skal tenke på. Nå skal du prøve å glemme den dårlige omgangen her. Hvis du da tar den med deg gjennom hele pausen din nå, så starter du med samme dårlige spiller når du kommer ut. Så nå konsentrerer du deg med å så ordentlig tenke på en god andre omgang, så har vi mulighet. Et sånt drittlag, og så lar dem slippe så, så skikkelig inn i kampen, det fortjener de ikke. Det er noe vi må ta ansvar for. Hva skal du gjøre med sånne kameraer med det? Det? Ja. Hva er forandringen da, Tom? Hæ? Tre på topp. Ja, det var litt real. Kom nå. Vi er godt importeret. Sånne er spontante skudd som det får vi på hørs på scenen. Hva som kan jeg spørre bedre? Hva sier dere? Det er som en intelligent kvinnfolk på den siden, ja. Åpne kortet da. Har jo visst kortet. Har den det? Ja. Der er vi det ene, Tommy! 1-2. Jeg tipper 2-2, jeg ser på det. 2-2, Tom, måtte du spille på det fire siste. Tom skal inn på 2-2. Jeg har 2 minutter igjen, da skal Tommy inn på 2-2. Skål på skuddet der. Ja, 2. Oi. Kom igjen! Det var litt oppretting, da. Nå går det bare en vei. 3 mål på 5 minutter. Bra, Tommy! De spiller for kamera nå, vet du. Lars har pausen i jobb. Lang tid er det gått, Lars. Tommy! 3 mål. Tom. Jeg har spilt 11 minutter igjen. Ja, hvor langt de tok mellom første og siste? Det var det at vi begynte å varme opp, så gjorde det at de skjerpet seg på banen. Nei, første, bare 2, men det er 4 minutter. Bra det. Kom, Tommy, andre siden. 4 minutter, jeg har sett 3 mål. 4 minutter. 3 mål på 4 minutter. Jobbe! Bra! Brune, ned på revet med deg! Skoppen har fått en epidemi. Midt er skoppen. Så begynner vi å se da. Her bak. Så holdt den da. Det er sikkert keeperspillet det her. Det er sikkert, ja. Kom her, Sti! Den er helt klart. Rune, da tar vi den nå. Ja. Lokke.
Og kommer jeg rørse? Jo, se her. Dommer! Ja. Da bytter vi nå. Øyvind, debutten til Øyvind får ja, Øyvind er på vei inn. Øyvind, du skulle spørre deg... Debi! Har du ikke spurt barnehage før, eller? Nei, jeg har aldri sett på det. Ikke seriøs sånn, da. Det er fornuftig, ja. Reklame. Pepsi-reklame i mitt kamp. Ja. Nå må vi roe ned litt nå, så ser vi klar å holde den rett, da. Og så smaker den det. Bra. Choice of a new generation. Ja, de spiller. Jeg er på kameraen, eller? Bra, Pet! Tida går. Gå på til her, da! Det er noen baller under, passet meg. Det er bra, da.